Velkommen. Vi skal i denne filmen traversere en liste. Og med å traversere så menes det at vi går igjennom lista, linje for linje. Og det er noe som vi har veldig mye bruk for i programmering. Vi husker fra tidligere at vi har laget en liste som består av 4 elementer. Og hvis vi ønsker å skrive ut innholdet i denne lista, så kunne vi gjøre det med kommandoen console.log. Skrev vi navnet på lista, så hadde vi en firkantparentes, og så skrev vi nummeret på den linja vi ønsket å skrive ut. Det kalte vi for indeksen, så hvis vi skriver indeks 2, så betyr det at vi skriver ut linje nummer 2. Kan du lagre og så bare bekrefte at det stemmer, så da bør det stå matematikk da, når vi skriver ut. Og det gjør det. Men hva hvis vi ønsker å skrive ut alle linjene i denne lista? Da kan vi gjøre det ved å bruke en løkke. For løkke er jo slik at den gjentar noe så lenge vi ønsker det selv. En løkke deklarerer vi ved å skrive for. Så må vi opprette en tellevariabel. Veldig vanlig å bruke i som en tellevariabel. Så tilordner vi den verdien 0 fordi vi ønsker at den skal starte på indeks 0, og så teller seg oppover. Så må vi fortelle noe om hvor lenge den skal telle, og da sier vi at så lenge i er mindre enn 4, fordi det er 4 linjer, det er 4 elementer i denne lista her, da skal denne løkka fortsette å gjenta seg selv. Og for hver gang løkka kjører, så skal vi øke i med 1. Og da vil den fungere sånn at det som står mellom disse snirkelparentesene, det vil gjenta seg så lenge i er mindre enn 4. Og for hver gang vi gjentar, så økes i med 1. Nå skal vi gjøre noe smart. I stedet for å skrive ut linje nummer 2, altså min liste, indeks 2, 4 ganger, så bytter vi ut indeksen med i. For i vil nemlig endre seg, den vil begynne på 0, og så vil den øke til 1, 2, 3. Og så blir den 4, men da slutter løkka å gjenta seg. For da er denne testen her, da er i 4 eller større. Så det som skjer nå er at dette her vil gjenta seg. Og da vil vi skrive ut min liste og nummeret som i måtte ha. Vi lagrer, og så kjører vi programmet, og da ser vi nå at den skriver ut først informasjonsteknologi, norsk, matematikk og engelsk, og det kjenner vi igjen fra det som står her sånn.